Vi i WWF takker for all støtte og tillit dere har gitt oss i året som har gått. Og vi lover at vi skal fortsette kampen for naturen vår, for dyrene og alt det magiske og storslåtte som lever på planeten vår. I år kan vi se tilbake på et stort høydepunkt i Paris, da 193 land ble enige om en ny global klimaavtale som skal drastisk kutte i klimautslippene. Vi har akkurat overlevert denne julegaven til alle i regjeringen, statsminister og alle statsrådene. Og denne understreker at det grønne skiftet er i gang, og at politikerne våre ikke må la oljepengene bli en hvilepute. For grønn omstilling og det grønne skiftet betyr i praksis at vi må gjøre mindre av det som er svart og mer av det som er grønt. Det betyr at vi må sørge for at utslippene går ned, og vi må ta vare på naturen, som er selve livsgrunnlaget vårt. WWF vil fortsette kampen i 2016, og vi håper å fortsatt ha deg med på laget for å presse politikerne våre til å gjøre de riktige tingene. Ønsker deg en riktig god jul og et godt nytt år.